som kommer inn her. Det er de 10 beste fra fjorårets Speed Challenge. Vi er ikke kommet helt frem til de enda. De kommer snart. Reed Kessler, USA, og hesten Ligist, en 12-årig vallak etter Levantos. Det er en svensk varmblodshest. Reed Kessler er ranket 49 i verden nå. Hun er bare 18 år og red OL for USA. Og var med på laget der altså som ble nummer 6, en plass de delte med Sverige. Så dette er et ungt talent som landslagsledelsen i USA har valgt å satse på altså. Fantastisk jente, Reed Kessler. Oh, hardt og bra oppe på klokka her rundt 36-tallet. Forløpig ligger han til en plass i topp 5. Bra sats av sving. Litt skummel den rekken der, for vannmattene ligger litt i bakkant. Det vil si at hestene kan dra seg litt inn der. Og da er det smart å gjøre svingen litt kort. Åh, dette her er veldig bra. Et hinder igjen nå. Ledertid 64,93. 64,76. Hun har gått opp i ledelsen, Reed Kessler. Er det damenes aften av dere? For en runde. Hun var i topp 5 etter første kombinasjonen, og derfra inn så tok hun det. Hvilket ritt av den unge amerikanske jenta. Det var så kort det går an å svinge. Klasse. Kessler altså, som red OL i London som 18-åring her i bildet. Fantastisk flink jente. Ranket 49 er hun i verden nå, Reed Kessler. Har også blitt kåret til The Rolex One to Watch, altså den rytteren som har klatret mest på verdensrankingen. Ja, for et par måneder siden. Bravo. De får selvfølgelig også, i tillegg til en god slump med euro, så får